I denne saken har representanter for FrP fremmet forslag om at det fra regjeringens side utarbeides retningslinjer for statsrådenes bruk av embetsverket på reiser og møter med partipolitisk preg. Saken har vært forelagt statsråd Rigmor Aasrud, som 30. april svarte komiteen. Det derfor etter mitt skjønn ingenting i veien for at embetsverket følger statsråden på reiser som omfatter politiske arrangementer. Det må være opp til den enkelte statsråd å utvise skjønn når det gjelder hvilke oppgaver statsråden krever bistand til, men her må også embetsverket kjenne sin rolle. Jeg ser ikke behov for å lage egne retningslinjer for statsrådenes bruk av embetsverket på reiser og møter med partipolitisk preg. Komiteen viser også til svar fra statsminister Jens Stoltenberg, som svarte Per Christian Foss på spørsmål 1556 om samme problemstilling. Her svarer statsministeren: Det vil variere i hvilken grad statsråden har behov for bistand fra embetsverket i forbindelse med deres reiser til og tilstedeværelse på valgkamparrangementer. Departementene har ulike behov for å kunne være i løpende kontakt med statsråden når denne er på reiser. Tilsvarende vil behov for bistand til pressehåndtering kunne være avhengig av de til enhver tid pågående mediesaker som gjelder statsrådens ansvarsområde. Det vil derfor være opp til hver enkelt statsråd å utvise et skjønn når det gjelder hvilken bistand vedkommende i slike situasjoner har behov for. På den ene siden må statsråden ivareta sin oppgave som departementssjef, også i perioder hvor det pågår valgkamp, men på den annen side må statsråden sørge for ikke misbruke embetsverket i en partipolitisk sammenheng. Komiteens flertall, Ap, Senterpartiet og SV, viser til at spørsmålet om ulike sider ved statsrådenes bruk drøftet i stortingsmelding nummer 11, 2000-2001, og der det står veldig tydelig at embetsverket skal bistå statsrådene som departementssjefer. Det ligger utenfor embetsverkets ansvar og oppgaver å bistå statsrådene i deres egenskap å være partipolitikere. Dette prinsippet altså slått fast i etiske retningslinjer for statstjenesten. Det positivt at regjeringen vil presisere hvilken rolle embetsverket skal spille når det med statsråden på reiser. Samtidig må det påhvile regjeringen og den enkelte statsråd et stort ansvar for å sørge for at skillet mellom embetsutøvelse og rene partipolitiske arrangement blir tydelig. Komiteens medlemmer fra FrP, Høyre og KrF mener at statsrådene må utvise aktsomhet når det gjelder å medbringe embetsverket, spesielt i en valgkampsituasjon. Og vi vil peke spesielt på at det har vært en enorm økning i antall kommunikasjonsrådgivere som arbeider for departementene. I juni 2005 så var det ansatt 99,9 kommunikasjonsrådgivere i departementene. I juni 2009, altså under Stoltenberg II, var dette tallet økt til 134,2. Det en økning på 34%. Det med andre ord snart flere kommunikasjonsrådgivere i departementet enn det stortingsrepresentanter. Opposisjonen registrerer denne utviklingen og vil peke på at økningen medfører en ekstrakostnad på 16 millioner kroner, samtidig som denne oppblomstringen av kommunikasjonsrådgivere i enda sterkere grad vil fordre at den enkelte statsråd tydelig på rollefordelingen. Det betyr nå at det i snitt 7 kommunikasjonsrådgivere i hvert departement. Det altså flere i hvert departement enn det antall for eksempel FrP og Høyre har hver for seg på Stortinget. Dette en utvikling som naturligvis utfordrer grenseoppgangen mellom embetsverk og politisk ledelse av departementet enda tydeligere. Det avgjørende at det åpenhet og innsyn i hvem statsråder medbringer på ulike reiser og hva formålet med reisene slik at opinionen kan danne seg et bilde av om formålet med reisevirksomheten i tråd med de krav statsministeren sett til skjønnsutøvelse. Konklusjonen at alle unntatt forslagsstilleren for FrP går inn for at representantforslaget vedlegges protokollen, men jeg har lyst til å understreke at den utviklingen vi ser med særlig dette kommunikasjonsrådgiverkorpset gjør at det vil bli enda vanskeligere å trekke de grenselinjene for hva som partipolitisk virksomhet og hva som embetsutøvelse. Derfor så håper jeg at de retningslinjene som nå vil bli presisert fra statsråd Aasrud kan presenteres, kanskje en forsmak på det her i dag, sånn at vi hører tydelig at regjeringen tar dette problemet på alvor, og at det en god skjønnsutøvelse som må legges til grunn, samtidig som en passer på at sammenblanding av roller ikke går for langt. Takk.